Ja, Erik. Det var nesten. Det var det. Synes jeg er litt synd på gutta i dag. Ja. Jeg synes de jobber, jobber godt. Jeg har en første gang som jeg er veldig godt fornøyd med. Det er, vi sitter på en tynn stall. Altså, jeg må bare si all ære til våre unge gutter som kommer inn og bidrar på A-laget. Vi har vel 7 juniorer i bruk i dag, og det er... Vi kan ikke forvente mer av dem, altså. Jeg er veldig fornøyd. Positive ting med kampen? Ja, positive ting med kampen er jo at vi, altså, vi ser at i hvert fall sånn innsatsmessig at det begynner å bety noe. Altså, at folk er lei av å tape. Det var en god følelse de satt med i pausen. Vi er enige om hva vi gjør. Vi detter litt. Vi blir litt lave i andre gang, synes jeg. Vi er tomme for krefter eller hva det er, men... Det er vanskelig å si, men det er vel ikke noe å legge under en skyvende stol, at det er også billig mål nok en gang. Hva kommer du til å styrke noen til neste gang da? Hva kommer du til å legge den kampen her? Ja. Den kampen her betyr jo også at altså, det som er positivt for oss er nødt til det med det de legger ned innsats. Der må det ligge. Dette er topplaget. Selv om jeg mener vi har møtt sterke lag i år, enn Hallingdal, så er det fortsatt et lederlag. Vi spiller jamt med dem masse i dag. Så det er det vi må ta med oss. Ja. Nei, men da får vi bare glede oss over at det ble kun 2-1. Ja, det er jo litt løft bare det. Ja. Ja.